Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Ja, tester igjen. Ja, hvorfor ikke? Det kan man si. Skål! Fester deg alene, eller på en måte, men ikke helt alene, men altså, jeg mener, det ikke folk her, så det jo festing alene, selv om jeg filmer at jeg fester, så det jo festing alene uansett, da. Det det jo. Hadde det ikke vært festing alene, så hadde det vært masse folk her. Jeg prøver å lage disse type videoene så interessante som mulig. Jeg sier videoene fordi at jeg pleier jo stort sett å ha to festevideoer. At jeg har en video som heter Fester, og så har jeg da neste video da, som er da del 2, som heter Festen fortsetter. Ja. Og så pleier jeg å ha også da del 3, som heter da Etterfesten. Men da spesielt, altså, har jeg hatt tre. Jeg tror jeg har hatt også lagd en del 1, del 2 og del 3 av at jeg fester. Jeg mener at jeg har hatt det jo. At jeg ikke har hatt Etterfesten, at jeg har hatt tre deler at jeg fester. Jeg tror i hvert fall, hvis jeg ikke tar helt feil. Nei, jeg tror ikke jeg tar feil der, altså. Jeg kan drikke av flaska, men jeg liker å bytte på for å få variasjon. Jeg prøver å lage disse type videoene så interessante som mulig. Men altså, jeg kan bare beklage hvis de er veldig langtekkelige og kjedelige. Altså, personlig så synes jeg vel egentlig ikke det. Nei. Altså, jeg tenker at de er det de er. Ikke sant? Og da er det sånn, ikke sant? Og jeg prøver å holde praten i gang hele tiden. Men om denne type videoer er interessant generelt, ikke sant? På grunn av det jeg sier, og det at jeg filmer at jeg fester, ikke sant, at generelt om det er interessant eller ikke, det kan ikke jeg bestemme. Jeg lager dem uansett. Også for folk som ser. Også da ser også disse type videoene. Selv om dette er da en video, så blir det jo videoer fordi at jeg har laget flere av denne typen da. Ja. Yes, skål. Jeg føler jo at jeg burde dra ned til byen, men det er den der erfaringen jeg har fått, og det var ikke noe ordentlig i det hele tatt. Og det er jo ikke heller, da. Se om jeg sier var, fordi jeg er jo ikke på byen nå, ikke sant? Men det, ikke sant, det jeg sier, erfaringen er også, ikke sant, for at det gjelder jo på en måte fortsatt, selv om jeg ikke er der nå, ikke sant, så opplevde jeg det jeg opplevde, og jeg fikk den erfaringen jeg fikk, så det blir ikke det riktige å si. Jeg tror det i hvert fall, men jeg skal ikke si for sikkert da, det skal jeg ikke gjøre. Det skal jeg ikke. Ja,
når det kommer til det der med at at jeg da har denne YouTube-kanalen og den andre dette blir den andre YouTube-kanalen min da. Men det kun denne jeg bruker, jeg bruker ikke den som blir da den første. Men altså uansett da, det at jeg da har, ja det blir jo YouTube-kanal uansett da, selv om jeg kun bruker den da. Når det kommer til det også, legge til meg som venn på Facebook, og skrive til meg på Facebook, så må dere gjerne gjøre det. Det ikke noe feil med det, og det helt, jeg synes det kjempehyggelig, ja altså. Men dere må og dere må gjerne gjøre det både enten eller begge deler kun send meg melding på Facebook eller legge meg til eller både legge meg til og sende melding men hvis jeg ikke virker noe interessert å svare så ikke det noe personlig mot deg eller dere da. Det det at jeg veldig altså jeg har jo denne YouTube-kanalen som jeg bruker og jo opptatt med det når jeg skal lage videoer til denne YouTube-kanalen men jeg også opptatt med andre ting og det jo for eksempel at jeg spiller dataspill det går mye tid til det også og så ja, da skriver jeg dikt da det også ikke hver dag, men jeg skriver mest dataspill da, enn jeg skriver dikt, men jeg prøver å egentlig å skrive dikt ofte, eller det ikke noe vanskelig, jeg prøver, ja. Det ikke egentlig noe vanskelig å faktisk gjøre det, men det jo på en måte, fordi det å skrive dikt, det ikke så enkelt som det høres ut som, fordi at det skal jo, ikke sant, komme på ordet, ikke sant, og det ikke alltid det skjer, ikke sant, med det første. Så jeg liker egentlig så liker jeg å ta en pause fra hver gang jeg skriver dikt. Og det jo for at da vil jeg sannsynligvis, hvis det har gått litt tid da, for hver gang, så vil jeg sannsynligvis komme på nye ord som jeg ikke har, eller ordet ikke nye da, men at det ord jeg ikke har tatt med i de andre dikta. Ja, skål! Men altså hvis det skulle legge meg til på Facebook og sende meg melding eller meldinger eller ja en av del da hvis det legger meg til som en da så kommer jeg sannsynligvis til å godta men om jeg ikke gjør det med en gang så ikke tro at det fordi at det akkurat deg som, eller dere da, som legger meg til at det noe personlig at jeg ikke vil ha noe med det å gjøre, det ikke det altså. For at det jeg synes det kjempehyggelig, at dere vil ha kontakt med meg på Facebook på grunn av YouTube. Det jo kjempeålett, det jo kjempehyggelig, så det setter jeg veldig pris på. Og når det kommer til det å sende meg meldinger, hvis jeg ikke virker å interessert til å svare, så det ikke det at jeg ikke direkte interessert til å svare, eller at jeg ikke vil snakke med dere, men det det at jeg da sannsynligvis da opptatt med noe, og da, ikke sant, da har man jo ikke så mye tid til å svare. Så det ikke noe at jeg har noe personlig mot deg eller dere, da, at det noe, at det noe jeg, at jeg, noe jeg ikke liker med dere, det ikke det går på. Så det bare, altså jeg opplevde det her for ikke lenge siden. Da var det en som hadde lagt meg til som venn, og, eller sendt meg venneforspørsel da, og så skrev melding til meg. Og etter det jeg kan huske som at det sto på den meldingen, så sto det at vedkommende synes det noe kjent med meg, og så lurte på om jeg er på YouTube, eller var det et eller annet sånt, eller om jeg har YouTube. Kanal. Og jeg bekreftet jo det da, at jeg har det, og da fikk jeg jo ganske mye meldinger av vedkommende da.
Og det ikke at jeg ikke liker det, det bare, det bare at den personen virket veldig ivrig til å prate med meg da. Og hvis du ser denne videoen, så vil jeg si til deg at det var ikke at, og jeg var veldig, jeg skal innrømme at jeg var veldig sånn, jeg svarte, men jeg var ikke sånn veldig aktiv til å svare da, jeg virket vel ikke helt entusiastisk med å svare velkommen, og da mente jeg velkommen at jeg burde slette velkommen fra vennlista, eller altså slette velkommen da. Og jeg gjorde ikke det, men plutselig så oppdaget jeg at vedkommende hadde gjort det, slettet meg fra vennlista si. Og jeg håper ikke vedkommende følte at jeg ikke ville ha noe mer med den, at jeg ikke ville ha noe med den personen å gjøre. For det er ikke det, så hvis du ser denne videoen, så vil jeg si til deg at jeg synes det er kjempehyggelig at du vil ha kontakt med meg på grunn av at du synes det, at du... Ja, at du forbinder meg med YouTube, da. Og for du, etter det jeg kan huske, så skrev du på den meldingen at det er noe kjent med meg, og du spurte om jeg har YouTube-kanal, eller om jeg er på YouTube, eller noe sånt. Beklager at jeg ikke husker akkurat det du skrev på meldingen, altså, men det er ikke så lett å huske sånn... detaljert. Men det er ikke noe med deg, altså. Det at jeg ikke virket så veldig ivrig etter å prate, det har ikke noe med deg å gjøre. Det er bare at jeg er opptatt med flere ting. Blant annet at jeg lager videoer til denne YouTube-kanalen, men også det at jeg er veldig opptatt med å spille PC-spill, og så er jeg veldig så lik, og så når det kommer til YouTube, i tillegg til at jeg opptatt med å lage YouTube-videoer, men jeg prøver å holde meg, det har vært i uka også, men jeg prøver egentlig å holde meg til helgen og lage YouTube-videoer. Men så er det også det at jeg, når det kommer til YouTube, så er det masse på YouTube som jeg liker å se på, ikke sant? Så da er jeg opptatt med det, ikke sant? Så, ja. Så det er ikke noe personlig mot noen at jeg ikke svarer, eller at jeg ikke virker så interessert til å prate, da. Det er ikke fordi at det er den personen, det er det at jeg er veldig opptatt med andre ting. Så det... Ja. Ja. Yes! Jeg vil ikke love at det kommer en del 2 denne gangen. At jeg lager da en del 2. Festen fortsetter. Altså, det er ikke noe jeg vil ikke love det, jeg vil ikke si det at, eller om jeg ikke sier at jeg lover det, så vil jeg ikke si det at jeg kommer til å lage en del 2 av denne videoen, blir jo det da. Altså, del 2 av denne videoen, som da, hvis jeg lager det, så kommer den til å hete Festen fortsetter. Men jeg vil ikke love at jeg kommer til å lage det, eller sier det. Som jeg på en måte sa det nå, da. Men jeg prøver å forklare at jeg ikke vil, ja, direkte si at jeg kommer til å gjøre det. Det vil jeg ikke. Men det er ikke det at jeg mener å si at jeg ikke kommer til å lage... Jeg kommer så synes til å lage en del 2 av denne videoen, som da kommer til å hete... Festen fortsetter. Sannsynligvis kommer jeg til å lage del 2. Men om jeg da ikke gjør det, da blir det nok... Eller vent da. Er det jeg som surrer her nå? Jeg kan jo. For at det blir jo på en måte en del 2. Ja. For at hvis jeg lager for eksempel... Ikke sant? Jeg driver nå og filmer. Ikke sant? Og så... det blir på en måte uansett en del 2. Fordi at jeg kommer i hvert fall til å lage en etterfesten-video. Og det blir jo på en måte da... Da blir jo det del 2 hvis jeg ikke lager da... Festen fortsetter. Ja, sånn blir det. Men uansett, altså... Jeg er ganske... Altså,
Det litt vanskelig å unngå å si at jeg ikke sikker på at jeg kommer til å lage en del 2. Eller... Ja, jeg vet ikke. Eller... Sannsynligvis da, så kommer det faktisk til å bli en del 1, del 2 og del 3. Altså, dette blir jo da del 1. Dette blir del 1. Fester, og så blir det da del 2, festen fortsetter, del 3, etterfesten. Fordi at, og det, ja, se om da, etterfesten er jo da når festen er ferdig, men det blir jo da del 3. Jeg er ganske sikker på at jeg kommer til å gjøre det sånn da. Men jeg vil ikke si at jeg garanterer det, nei. Ja, jeg har fortsatt den samme jobben, trives veldig godt på jobben. Vi hadde julebord for ikke lenge siden. Jeg filmet på julebordet med jobben og la ut noe som jeg tydeligvis ikke burde lagt ut, men jeg synes det ble veldig overreaksjon på det altså, men ja, jeg kan jo ikke bestemme hvordan folk skal reagere. Alle er forskjellige, det er bare sånn det er. Ja. Jeg prøver å holde praten i gang hele tiden, men det er ikke alltid lett å komme på hva jeg skal si. Altså, jeg har ikke noe problem å prate, men ikke sant? Hvis jeg skal komme på noe nytt nå, eller... Jeg kan godt ta opp ting som jeg har snakket om før, eller snakket om ting som jeg har snakket om i de andre festevideoene. Eller... Etter festen, videoene, for jeg mener jeg har lagd flere av de. Men jeg vil jo gjerne komme på nytt, ikke sant? Det er jo ikke så rart. Hun er ene av de to damene som jeg har fått kontakt med på Facebook. Det er to damer jeg har fått kontakt med, som jeg da prater om i denne videoen på denne YouTube-kanalen, som er da del 5 av «Har jeg funnet kjærligheten?». Altså har jeg funnet kjærligheten del 5, så prater jeg om to damer som jeg har fått kontakt med på Facebook. Hun ene er fra Filippinene, og den andre er fra Thailand. Hun er fra Filippinene, hun... Det ser ikke ut som hun... At hun vil ha kontakt med meg lenger. Men hun fra Thailand, hun skriver... ofte til meg. Ja. Men jeg skal prøve å kutte ut og ikke få kontakt med damer som bor på den andre siden av jorda. Det er som bor flere timer unna. Det er rart at det er døm. Døm virker interessert i meg. Døm virker interessert i meg. Jeg får ikke det der til å stemme, altså.
greie at jeg liker damer, ikke sant? Og da blir det jo sånn at at jeg at jeg fordi jeg single da så vil jeg prøve å få meg dame, men jeg burde jo egentlig ta en tur ned til byen og håpe at jeg får kontakt med en dame som da bor i hvert fall i samme land da. Denne gangen så kjøpte jeg ikke sånn sixpack med kun sider, men det ble en del sider uansett da. Skal vi se, 1, 2, 3, 4, 4 sider, og så ble det da en blazer, en Smirnoff Ice, og en Long Beach Iced Tea Halmstad Cocktail. Ja, til onsdag 4. desember så skal jeg egentlig på konsert, men det kan bli litt vanskelig, så det kan hende at jeg ikke får dratt på den konserten allikevel. Men det, altså, grunnen til at det er vanskelig er fordi at jeg må dra sammen med noen, ikke sant? Og den konserten er på Parkteatret i Oslo, og det er ikke noe vanskelig å dra til Oslo, for jeg pleier å dra til Oslo alene etter jobben. Eller jeg kan... Altså, jeg drar jo ikke alene da, for det er jo andre folk på bussen, men jeg mener at jeg må ikke ha med noen for å dra til Oslo etter jobben, men det er annerledes når det er snakk om en konsert, eller når det er konserter, eller når det er snakk om en konsert, fordi at det er det å komme seg til, for det første så vet ikke jeg hvor Parkteatret er i Oslo. Jeg kan sikkert spørre noen. Og så er det å komme seg hjem etter konserten. For da går det sannsynligvis ikke noe mer buss. Og da kan jeg ta toget, men jeg vet ikke når toget går, ikke sant? Så jeg kan sikkert spørre da, men jeg synes det er greist å ha med seg. Moren min skulle egentlig være med meg, men hun har fått lungebetennelse. Men altså, jeg mener ikke å skylde på moren min, altså. Hvis jeg ikke får dratt på den konserten, fordi at det... Det som har skjedd, det har skjedd, ikke sant? At mora mi har fått lungebetennelse, det som har skjedd, det har skjedd. Så det... Og får jeg ikke noen andre til å være med meg, så da...
da får jeg nok ikke dratt på den konserten. Men altså, jeg greier meg stort sett selv, altså. Det bare at akkurat når jeg skal på konsert, så da må jeg ha med noen. En som jeg kjenner, som jeg har gått til klassen sammen med på ungdomsskolen, og gått på samme videregående sammen med, har fått barn, og det... Jeg reagerer på det, fordi at... jeg synes det veldig... uvirkelig, men altså... ikke fordi at det akkurat den personen, men ikke sant, det... en person jeg har gått i klassen sammen med på ungdomsskolen, og jeg synes det veldig rart da, liksom, at, ikke fordi det akkurat den personen, men at, ikke sant, nå det da den personen, og så har jeg finnet ut at vedkommende har fått barn, men jeg visste jo at det kom til å skje det. Fordi hun har vært gravid ganske lenge, og det har jeg visst om ganske lenge, så jeg visste jo at det kom til å føde. Det er mer at jeg synes det er veldig rart å tenke på. Og så er det jo, ja, jeg må innrømme at jeg reagerer på det på grunn av hun eller vedkommende har blitt gravid på. Men det er sånn jeg ser, jeg reagerer på det fordi at jeg er jomfru i en alder av 31 år. Men så er det også det at jeg synes det er liksom, jeg synes det er veldig uvirkelig da, fordi at det er en person som jeg har, hun har gått i klassen sammen med på videregående. Også gått på samme videregående sammen med. Ikke samme klasse sammen. Skål! Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Og hvis jeg lager en del 2, så kommer denne videoen til å hete Festen fortsetter. Hvis det også blir en del 3, så kommer den til å hete Etter festen.
Men altså, hvis det blir en del 2, så kommer den til å hete Festen fortsetter. Snakkes.